Ja, ja. Så spurte jeg han Asker der da, sånn heit, som han heter, vår, som han heter ja. Sjåføren, hvor bor han Ole Gunnar? For jeg har hørt så mye om det fantastiske huset, ja. Og det har vært litt nabokrangler og alt mulig, han skal ha en stor kai og brygge. Og det er remjeste fra baksetet, da, en tjukk, korpulent basse. Kjør oss! Kjør oss dit! Med en steikar, du sa det! Kjør oss dit! Og da... Og da, ikke helt, ja, det, helt ja, så kjører vi den enorme brua ja. Ja. Der, og så ser vi liksom altså, man bor der nede der, vi var inne i huset omtrent, nei, fortell det da ja, ja, og så kommer vi ned der, så ser vi huset greit, der bor jeg, tenkte det var fint det ja. Og så liksom, ok, da så vi liksom over gaten, jeg trodde han kanskje var mer altså, var mer for seg selv han bodde ja, ja. Men det var jo i en gate da. Og da liksom, ok, tenkte jeg, vi får kjøre tilbake igjen til Kvernberget for de plassen. Det her var hyggelig det, for så vidt, og alt det. Da vet vi hvor Ole Gunnar bor. Neida, da, i stedet for å kjøre til venstre over brua igjen, så kjører jeg ned, og da begynner jeg å bangler i mosen, bange anelse, og alt det der. Så kjører jeg ned den der blindgata til Ole Gunnar da. Og jeg bare, hva i helsike liksom. Og liksom, ja, jeg vet hvor den bor igjen der. Ja, se her nå. Han kjører han helt til veis ende. Tune. Altså, på tunet. Han står 2 meter fra inngangsdøra til Solstad. Og du ser bare krøllene hans går forbi deg. Og jeg og livret noe så pinlig. Jeg satt jo fremme i bak... Du var jo skjult bak i en maske. Du satt jo i baksetet her. Så tenk da, hvis jeg står der 2 meter fra inngangsdøra, i den der lille Fiaten, og hadde åpnet døra der, og sette rett i øynene mine. Så jeg sa, heldigvis hadde en tau og bjelke. For hvis Ole Gunnar hadde kommet ut der, jeg hadde først jeg hevet meg ut i innlandsfjorden der. Hvis ikke jeg hadde... Bare, hvis ikke de snekret opp denne bjelka og brukt til repa, altså, det hadde vært så pinlig. Jeg kunne aldri snakket med mannen igjen. Nei, hva skulle vi ha sagt? Hva hadde han tenkt hvis han plutselig ser Bernt Hulsker og Rakebass sitte i en liten Fiat? Hei, bare hei, altså, og bare rygge og kjøre tilbake igjen. Men hva skulle vi ha sagt? Jeg vet ikke, Sørny. Hva skulle vi ha sagt? Jeg hadde bare sagt, jeg vet ikke hva jeg gjør her. Da må du strekke en av hver. Unnskyld. Unnskyld, altså. Du ville bare vite hvor du bodde. Ja. Det kommer ikke an å si det, eller? Nei, det er ingenting. Så, nei, men så nå har vi sett det. Nei, vi kjørte. Nei, jeg hadde vært svarskyldig. Men det er et fantastisk hus, da. Ja. Ole Gunnar, hvis du følte at det var litt sånn... At du ikke helt vet hva som skjedde på sånn dag når en liten fyr stod og dundret ut for døra di, så var det bare oss. Ja.